En nede. Flere igjen. Ah, endelig var vi den. Følg med den. Jeg tror det var 45. forsøk eller noe. Forsøk nummer 1. Nei, det var forsøk nummer 1844. Var det. Mye enn det hele sti. Det der var et helvete altså. Got some heavy artillery stowed away for just this type of occasion. Get it and blast that thing. Now he tells us. He must have been. At jeg helvete bare står der og skyter på han. Uten at I give a damn. Punta. Check your ammo and let's move. Nå gidder jeg ikke å gjøre noen sånne challenge-greier. Det er en mulighet for at denne episoden måten har blitt hovedet, så... Nei, men heisann du til dere som har kommet nå. Forget your moments, clone. Pick your targets. Here comes some more. Takk. Tusen takk. Endelig. Det tok en halvtime, det der. Turus. Jeg tror ikke jeg viser alt til dere, men... det der er bare et helvete. Jeg er glad jeg ikke viser dere alt, men... Kort sagt, det var et helvete. Jeg er glad jeg ble ferdig med det der, altså. Det der var ille. Jeg er ganske så sliten, jeg. Og litt uvel og alt sånt der. Neste bane, please slippe å... Kan vi please slippe en så vanskelig bane neste episode, please? Ja, det var et helvete. Jeg klarte nesten ikke å gjøre noe progress. Inntil siste minutt, liksom, hvor jeg bare... Yes, der kanskje, liksom. Det der var ille, altså. Det er noe av det verste som jeg har vært gjennom i noe spill nå. Nå er jeg glad. Nå er jeg stolt. Sånn at jeg faktisk klarte det. Dette er et av de mine stolteste øyeblikk i noe spill, altså. Må jeg si. Så da sier jeg takk for nå. Ha det bra. Takk for at du så på. Håper du følger med på neste episode, som forhåpentligvis ikke blir så vanskelig. Ha det bra. Did you really think that was going to work? You must learn to quiet your mind. Be attuned to your senses. I think I found him. That's Rex, all right. Let's go! Okay. Da vi tilbake til Jedi-tid. Eller, nei, men her skjønner du. Velkommen til dagens episode av Mathias spiller Star Wars The Clone Wars. Nå vi Jedi igjen. Jeg Anakin Skywalker, og forhåpentligvis... Sånn som dere har sett, så har det vært veldig vanskelig å kjempe i disse episoderne, så forhåpentligvis er det ikke like vanskelig nå. Hvis ikke, så kan det hende at jeg avslutter serien. Jeg tror ikke jeg skal være så tullete, men det kan nok hende at jeg snart rage-quitter litt. Jeg måtte nesten rage-quitter litt i sted forresten. Bare fordi jeg feilet så mye. Og med i stad, så mener jeg jo egentlig i forrige episode. Fordi at jeg feilet jo så veldig mye, som dere husker. Jeg brukte en hel halvtime på å på bare for guttene noen droider, liksom. Sånn, og for lukket jeg de dørene sånn, de kom ut da. For det stoppet jo liksom bare ikke. De bare kom på. Kom på. Du får ikke noe droider, og du skal jamme meg, ikke lukke inn døra. Eller sånn at vi ikke kommer. Eller sånn. Sånn var det. Eller sånn føltes det for meg. Og det var noe godt at vi heldigvis endelig kunne bli ferdig med det. Og... hvor er det vi skal da? Jeg er litt forvirret. Her.
Ja, det var jo smart. Ah, hvorfor viste du ikke meg det med en gang da? Still. Stay where you are. Fall ut for da. Der ja. Oi da. Vi falt ut for vi også. Det var ikke meningen. Åh, nå roper moren min på meg på et mest, på et veldig upassende tidspunkt, men ja. Ha det. Nei, men hei, skjønner du, da var vi tilbake, og vi skal fortsette videre her i dagens episode. Eller epidose, eller del, eller hva det nå enn vi kaller det. Jeg kaller det for del, eller når jeg skriver titelen, men jeg kaller det for episode når jeg spiller det inn. Dere kan godt velge hva dere vil kalle det. Oi, det var ikke meningen. Ok, kom fra menyen, please. Der ja. Sånn. Og nå, boom. Nei. Hei. Fanken. Ja, som dere husker i går, så hadde jeg skikkelig helvete. Liksom, druidene gjorde meg jo ikke gjøre noe, nesten. Det var så vittig jeg klarte det, liksom. Heldigvis så klarte jeg det, da. Ja. Det er jeg glad for. Det var bare nesten, så jeg vurderte å avslutte serien. Men, det hadde vært en av mine første feil. Helt enkle, når det gjelder det. Denne analen her. Jeg trykker på feil knappe. Ok, jeg må lære meg til å ikke gjøre noe. Except maybe me. That's my humble padawan. Ok, da fikk vi ordne med det. Sorry for det. Sånn, det var litt, så er jeg bittelitegrann en noob i dette spillet. Sånn uansett. Jeg er ikke den beste til å spille dette spillet her. Det kan gå til vis. Our metal friends are back. Of course they're back. It's a trap! Sånn, vent det. Oi. Der holdt jeg nesten på å stryke mer for det. Ok, det der fungerer ikke. Vi må bruke han. Der ja. Sånn. Rex! Der er de. Cad Bane. How do you get mixed up in this? Long story, Jedi. If you want to hear it, I suggest you help us take care of these droids. Okay. Bane, when this is over, we're gonna have a nice long chat. I'd surrender if I were you. I'll tear you apart with my bare hands. Oops, sorry. Litt vanskelig det der. Ok, ny plan. Bare bruker de saberen. Ikke druid. Ok. Artifact, please. Hvorfor skal... Der, ja. Dette her er jo egentlig ganske så enkelt, da. Ok, hvordan skal vi gjøre det med de her?
Skal vi ta dem en etter en, eller skal vi prøve å launche en i alle sammen? Vi kan prøve å launche en. Hvis de holder seg i ro. Ah. Det er kanskje en dårlig plan når jeg tenker over det. Ja, det fungerer, men jeg tror nok bare er raskere om vi gjør det der. We're not out of this yet. Ja, ja. Hallo, kjempesvære du er i det. Look at the size of that thing. It's not that big. Looks pretty big to me, Snips. Mhm. Men vi har tatt en sånn før, hvis dere husker den første sånn, på en måte minibossen som vi måtte ta. Dette er jo den samme. Nå, han skal vi klare enkelt, tror jeg. Å, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der, ja. Det var et eller annet gærent som gjorde sånn at jeg ikke fikk lov til å ta av den der skuddgreia med en gang. Åh. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der, ja. Ok, en igjen. En kanon igjen. Nå har jeg ikke snakket så mye sånn ordentlig. Bare sånn, gjør det, gjør det. Gjør ditt, gjør datt. Men... jeg lurte om dere ser på den T-serien som dette er basert på. En, dere forstår litt av hvem... hva slags karakter Ashoka er, for eksempel. Og dere går på en måte dypere inn i dette universet, og det er jo veldig bra for... sånne Star Wars fans, som meg for eksempel. See, what did I tell you? It wasn't that big. That's how it's done. That's the last of them for now. Er ikke så smart alltid han der. Master, no! Explain our little arrangement to the Jedi, trooper. Og nå da? Ah. Get his weapons. With pleasure. You know, my ship's not far from here. You'd prefer to stay? Mm-hmm. Okay, get up. You're not gonna trust this. This... hut slime? Kawakian monkey lizard? We don't have much choice. Mm-hmm. Find an elevated position. We're getting out of here. Roger that, sir. You, come with us. We're not leaving without my bounty. I know we're not. I don't know what this is, but we're not leaving it for them. So you get to carry it. Until I get my ship, Jedi. Ah, that way again. Ja, sånn dere har sett, så har vi jo hatt mye med Cad Bane å gjøre her. Men jeg kan fortelle en liten ting om Cad Bane før jeg avslutter. Han er min favoritt bounty hunter av noen bounty hunter i noe av Star Wars-filmene.
Rett og slett fordi at han er mer sånn... Han er mer sånn som gamle... hva skal jeg si... Litt mer sånn sånne gamle lovlige... Men så er det cowboyer, og det er på en måte det jeg ser litt etter. I sånne dusørregler, for det er det jeg får med. Hvis det forbinder med bounty hunters og dusørregler og sånn. Sånn, nemlig cowboyer, for... De er jo på en måte lovlig, men også, og det samme var jo en cowboy på sin tid også, så jeg føler at det gir litt mening. Pluss at sånn som han snakker jo på en måte som en ordentlig bounty hunter, pluss at han gjør alt for pengene. Men liksom, da er du virkelig bounty hunter for det, når du liksom gjør alt for å få penger. Bounty hunters. Og et av hans beste quotes... Jeg klarer sikkert ikke å få den til å bli like bra som han klarer å få til. Men jeg kan jo prøve da. Og denne quoten kommer fra... Jeg tror det er sesong 3. Eller 4, jeg husker ikke helt. Av Star Wars og Clone Wars. Men jeg tror bare sesong 3 er på. Hvor han sier... hvor var det linje jeg gikk igjen? I'll do it for right price. Skjønner dere nå hvorfor jeg liker den? Og så har den jo den kule stemmen nå. Det er jo ingen som har så kule stemmen som han. Dere skjønner det kanskje ikke helt, men dere vil forstå. Og hvis dere ser serien. Så det er også en stor grunn til å se serien. mye på grunn av han. Selv om han ikke er der så ofte, han er med i noen episoder. Hvis du vil se episoden med han, så anbefaler jeg i hvert fall siste episode av sesong 1. Jeg anbefaler de første 3, tror jeg det er. Episodene av sesong 2. Og så noe. Jeg husker ikke helt hvor mange episoder det er i sånn... Det er i sesong... 3 og 4, men... jeg anbefaler de også. Men ja, da sier jeg takk for nå. Ha det bra. Takk for at du gledes deg på. Håper du følger med på neste episode. Ha det bra.